Så i det prosjektet her så det jo veldig sånn at vi prøver å utfylle hverandre litt da. Så at Erik jo dyktig, synes jeg veldig, til å finne fargekombinasjoner og flate, og tenke flate litt annerledes enn det jeg gjør. Jeg tenker rom innenfor for eksempel det figurative eller i et ansikt da. Så jeg jobber mye med stoffligheten i for eksempel nese eller øya, eller sant? Det her kan jeg, mens jeg liksom, da, hvis jeg skal prøve på det her, så vil jeg slite litt. Altså da har vi bestemt oss at den dynamikken må være sånn at Erik henter inn de fordelene og den kunnskapen han kan. Og så kan jeg hente inn det jeg kan, og så prøver vi å få det til å, at det skal oppstå noe nytt da, utifra det på en måte. Så det tror jeg. Er ikke det, Erik? Jeg er åpen.